jeg skulle starte en videoserie nå med som kommer til å bli en litt sånn treningsblogg. Jeg har signet meg opp på 3 løp i år, og det er 3 skyrunning løp. Det første er i Madeira i begynnelsen av juni, og så er det Tromsø Sky Race i august, og så er det Glencoe i Skottland cirka en måned etter det igjen da. Så ja, Madeira er om cirka 5,5 måneder, og jeg tenker at jeg kommer til å filme litt og vise hvordan man trener for skyrunning mens man bor i Oslo, som ikke er så kjent for å ha høye fjell og lignende forhold som de her løpene blir holdt i da. Så i dag skal jeg starte med, i dag er det lørdag, jeg skal starte med lang tur. Jeg kommer til å ta trikken ned til sentrum og legge fra meg litt bagasje på jobb, og så skal jeg springe fra sentrum til Tryvann eller Holmenkollen, vi får se. 30 kilometer er på programmet. Så ja, da tror jeg bare vi kjører i gang. Snakes. Rett med jernbanelinja rundt Maridalsvannet. Og det er jævlig fint her i dag. Det kan være jævlig farlig å springe i skauen, skal jeg si det. Men se her. Derfor er det superviktig å ha med seg førstehjelpsutstyr. Plaster. Tenk. Hadde ikke jeg hatt med meg førstehjelpsutstyr, så hadde ikke jeg fått plastret meg opp. She told me at the baseline, yeah. And everything would be fine, oh, yeah. She told me at the sound of the drums, drums, to set the mood and foundation. Folk bruker å spørre meg hva er det jeg bruker å spise på løpturer, på hvert fall på langturer. Og for min del så er det ganske sånn forskjellig fra løp og trening, men selvfølgelig noen ganger så prøver jeg å simulere løpet også, men som ofte så bruker jeg bare å ta med meg litt sånn mat som inneholder en del fett, fordi det er ikke så mye intensitet. Og jeg føler at jeg kan at jeg holder lengre da. Så i dag har jeg smurt meg en pakke med lompe som har sykt masse mandelsmør på seg. Og det er så jævlig godt.
Øktas høyeste punkt, Frognerseteren. Da bærer det videre ned mot Holmenkollen. Og så kanskje springer opp trappa der. Da har dere fått et innblikk i en typisk langturøkt. Avsluttet med en trappeløping i Holmenkollen. Som sagt, det er vanskelig å finne fjell i Oslo, så man må improvisere litt. Be fine. Be fine.